Det er jo 8. februar allerede. I dag tidlig så hoppet jeg i stolen, for da i nyhetene klokka 6:30. Fordi da var det om at kristensionistene hadde fått økt tilstrømming og donasjoner på grunn av Gaza. Og da var det ut fra at Israel har rett til ikke bare hele Israel, altså Vestbredden og Gaza, men også deler av Jordan, Irak og Syria, altså dette Stor-Israel som man holdt på med under Sharon. Og det var da bevis på at de var veldig farlige, og de ble kalt konsekvent i hele innslaget for kristensionister. Det må vel være med sett det da. Og det var basert på et oppslag i Vårt Land av han der Ersta, eller i hvert fall han kommentator, som er langt ute på venstre sida. Og alltid når NRK lager et sånt innslag, så mystifiserer de. Det var riktig nok en fra den kristne ambassaden, som het Juliussen, som slapp til. Men for den helhetsinntrykket var jo at dette var farlige folk, som da ikke er villige til å kritisere Israel, men tvert imot ønsker at de skal utbre seg og herske over palestinerne. Det var budskapet. Og det er selvsagt koblet opp mot at det sitter to statsråder i regjeringen som forsvarer er helt på settlernes side. Det narrativet har vi hørt lenge. Nå er det kaldt faktisk. Så innslaget var en advarsel mot kristne som forsvarer Israel. Og da tenkte jeg, nå har NRK lagt egget. Fordi i går snakket jeg om at det var Vestbredden i deler av Oslo. Men det er jo Vestbredden også inni hodene på Marienlyst og i Akersgata. Fordi, og med det mener jeg, at de har krysset en grense hvor de ikke lenger ser hvor de befinner seg. De er så langt inne på fiendens territorium at de ikke har orienteringspunkter. For de kritiserer kristne som støtter Israel uten å nevne at de selv støtter Hamas, som vil ha jihad og utslette Israel. Altså dette, snakk om å se splinten i sin brors øye, men ikke bjelken i sitt eget. For det er akkurat det dette handler om. De forstår ikke hvilket spill de har innlatt seg i, og hvilke konsekvenser du får. De tror at ved å ignorere Hamas, endløsning 2.0, deres islamistiske apokalypse, så kan de late som de ikke er der. Men alle vet at det er der. Palestinerne vet det. Islamistene vet det. Og hver gang da norske myndigheter, partier, aviser angriper de som forsvarer Israel, så gnir islamistene seg i hendene
Og de vet at dette var nok en gevinst, det var nok en 2-0 til dem. Det er helt ufattelig for meg at norske partier som SV kan tro, eller Rødt også var det i dag, det var Ingrid Fiskå og det var SV, at de kan tro at de kan holde på å leke med ilden uten at de brenner seg. Det er som om de ikke har forstått hva 7. oktober var, og at det kommer mer. Og at den som nå går inn ubetinget på palestinernes side uten å ta avstand fra Hamas, får blod på hendene. For det kommer. Det vil bli utgitt mer jødisk blod, garantert i Europa og USA. Og da har Ingrid Fiskå og SV blod på hendene. Og Barth Eide går ikke fri, han heller. Hvis du skal gjøre noe for palestinerne, så må du trekke et stort skille mellom Hamas og palestinerne, og stille politiske krav om at de skal avvæpnes og avsettes, og at det skal velges nye representanter, og inntil da så må det være et administrasjonsråd. Men dette tør ikke Barth Eide si, for da er det ikke lenger velkommen i Midtøsten. Da lukker dørene seg. Det han ikke vil forstå er jo sammenhengen mellom forholdene her hjemme. Fordi dette henger sammen med volden i skolene og seksuelle overgrep. Det er den samme mangel på grensesetting som i forhold til palestinerne. Mediene har jo valgt å gjøre journalistikk til motstandskamp. Og det har store implikasjoner for norsk presse og deres forhold til sin egen befolkning. For vi er ikke interessert i å bli og nedkalle eller bli assosiert med Hamas. Men det er det de har dratt oss inn i. De har dratt oss inn i et spill med mennesker som er monstre. De er monstre, de som angrep Israel. Og de som ikke ser det eller vil se det, de vil måtte betale prisen. For vel er Israel fører en krig for å vinne, og det har alltid sin pris. Og krig er brutalt. Men det er allikevel ikke i nærheten av det Hamas gjorde 7. oktober. Og hvis du ikke forstår det, så forstår du ikke forskjellen på krig og bevisst bestialitet. Det er noe helt annet. Jeg legger merke til at NTB og NRK hele tiden sier de siterer helsemyndighetene uten å nevne Hamas. Mens de trekker alt som kommer fra Israel i tvil. For det er da udokumenterbare påstander. Mange som da sitter i posisjoner i Norge i dag, bruker jo den til å markere sin støtte for Palestina. Og hvis du er i styre og stell, så er det veldig vanskelig å tale dem imot. Fordi de føler at de har tatt oss, eller det offisielle Norge, som moralske gisler. Og det forstår jeg godt, for det er jo sånn. Det er jo sånn de uttaler seg. Det er bare noen protester fra FRP, ellers er jo alle ombord på dette toget. Til og med KrF og Den norske kirke.
Og det er jo et sorgens kapittel at den norske kirke stiller seg bak en sånn kritikk av i gåseøyne kristensionister. En som har jobbet ved den kristne ambassaden i Jerusalem er jo Erik Selle, så jeg tenkte å ringe han og få han enten på lufta eller til å skrive noe, fordi dette var jo en bakvaskelse og mistenkeliggjøring som var den stinket, det innslaget stinket. Dere vet det står i den historie i budene at du skal tale vel om din neste. Men det er jo nettopp det ikke mediene gjør. Tvert imot, de driver karaktermord. Men legg merke til at når de prøver å karaktermyrde Tucker Carlson, så slår det tilbake på dem selv. Fordi han har en helt unik status. Så de som prøver å dra ned i søla, de synker bare ned i den selv. Når venstresiden gjør noe, så er det bra. Når andre gjør noe, så må man brunbeise dem. Og jeg husker jo bare Oliver Stone hadde jo en hel serie intervjuer med Putin, og det er ikke så mange år siden. Men det var selvfølgelig før invasjonen. Og jeg husker Putin, jeg så vel ikke alt, men jeg så noe av det, og jeg husker Putin ble sint på et eller annet tidspunkt. Så, men det blir ikke dratt frem da, fordi Stone hørte til den gangen på venstresiden. Jeg vet ikke om han gjør det i dag. Alt dette er jo et uttrykk for at venstresiden mister grepet. Den kontrollerer ikke lenger informasjonsstrømmen. Og jo mer den prøver, jo mer avslører de seg selv. Det er virkelig en verdensscene dette utspiller seg på, med millioner av tilskuere. For jeg tror verden aldri har sett maken. Og det kan virke som om det er Vesten som blir avkledd ved denne oppførselen. For de viser at de ikke lenger tar sjansen på å la informasjonen strømme fritt. De må kontrollere den. Nå hørte jeg nettopp på Fox at Biden igjen hadde blandet sammen. Først så var det, som Christian skrev om, han hadde sagt at han snakket med Mitterrand på G7-møtet når det i virkeligheten var Macron. Men i går så hadde han blandet sammen Merkel og Helmut Kohl. Og mens den flausa ble rettet opp i transkripsjonen av første tale, så gjorde man ikke det i går, for når han kjørte noen kilometer og så holdt samme tale om igjen, så lot de han si Helmut Kohl. Og det er jo... Dette snakker ikke norske medier om. De er mer opptatt av å rive ned Tucker Carlson. Men det er jo tusenvis av mennesker der ute som får med seg at Biden vrøvler hver eneste dag. Og de som ikke får det med seg, de blir jo stående igjen som spørsmålstegn. Når de ser eller erfarer at Biden går nedenom. For hva er det? Var dette jeg sa, skrev i en kommentar til en Amerika-korrespondenten til Berlingske. Fordi han, det var så vrøvlete at jeg måtte spørre
Hva er det danske journalister vet om amerikanerne? Eller Amerika? Som Amerika selv, amerikanerne selv ikke forstår? Fordi det er det helt logiske spørsmål når de beskriver Trump som en som lider av fantasier og vrangforestillinger og jeg vet ikke hva, så er det jo noe de da forstår og vet som ikke amerikanerne skjønner. Dette er igjen bonden fra Kløfta som mente at nordiske journalister forsto Amerika bedre enn amerikanerne selv. Hva skal man kalle dette fenomenet? Fordi det er nemlig noe som nedfelles i, det er i hvert fall en 20-30% av befolkningen som sitter og ser på Dagsrevyen og leser Aftenposten og tror på dette. De tror på det de blir fortalt. Og det er snakk om kollektive vrangforestillinger. I fremtiden tror jeg det kommer til å bli skrevet mange oppgaver om hvordan dette ble iscenesatt. Fordi det er nemlig det er iscenesatt. Og det gjør jo at Putin har, fordi de klarer jo å lese og følge med på det som skjer i vestlige medier, han får jo åpent mål. Det er jo ikke sånn at Tucker er noen skjødehund. Det er vestlige ledere og vestlig presse som stiller seg sånn at Putin får et åpent mål. Han kan bare dundre ballen inn. Og det at vestlige ikke ser det, er skremmende. Fordi jeg har aldri opplevd så mye dumhet på en gang. For nå har det tatt helt av. Og de merker ikke at en stadig større del av opinionen har forstått det. De prøver med forbud og nedlukninger og skjønner ikke hvorfor det ikke virker. Ja, her går kulda på. Det er vakkert, men kaldt. Det tenker jeg fikk være dagens lille epistel oppe fra skogen. Takk til dere som skriver vennlige brev. Jeg blir helt rørt. Jeg blir helt rørt. Og det er en stor gave å få lov til å gjøre disse programmene. Takk for nå. Det er fortsatt VIPS 13629. Og så sier vi takk for i dag. Vi ses i morgen. Takk.